1-2-1 hjemme mot Trefossar. Har du lyst til å ta oss gjennom kampen? Ja, fortjent eller ikke fortjent. Vi vinner i hvert fall. Det er jo en match som bølger frem og tilbake. Raufoss er vonde å møte. De tar krigen som vi gjør i dag også, sånn sett. Så er det vanskelig å få til noe sånn voldsomt fint spill. I perioder synes jeg vi løser det veldig, veldig godt. Raufoss er nok bedre enn oss første 30. Men jeg snakket før matchen om å være helhjertet. Og helhjertet i alle situasjoner vi er involvert i. Noe jeg synes var litt sånn mangelvare i Strømmen-matchen. I hvert fall i en times tid. Og det synes jeg vi fikk bra respons på i dag. Så vet jeg og hele gruppa at vi har mye å gå på. Og derfor så er det utrolig deilig å sitte igjen med nok en trepoenger her på Ekeberg. Og så viser vi en god attitude nok en gang. Vi havner under og viser en veldig god, god holdning, attitude. Snur det igjen, både kampbildet og sånne resultatmessige. Så well done igjen her på Ekeberg, og så må vi prøve å ha samme holdning også når det kommer til bortebane. Og når jeg sier holdning, så dreier det seg om å være helhjertet. Ta krigen og vinne de duellene 1-1-kampene. Noe er derfor kanskje var litt bedre enn oss første halvtimen, synes jeg. Hvor deilig er det å si at du kan gjøre såpass mye bytte fra kamp til kamp og likevel så levere laget, at du har den breddende sangen? Ja, noen av byttene er jo på grunn av at vi har fått noen skader. Men jeg har sagt det hele tiden, jeg liker å prate om de som er involvert. Og i dag gjør Alex Pedersen en solid match, har matchvinnende redninger. Fisny kommer inn fra siden og sørger for seiersmålet. Hoseth spiller en noe uvant venstre-bekkeposisjon og løser det veldig godt. Juba spiller sin første match fra start og er et uromoment for Raufoss. Og så får Remi og Basit sine debuter for året i tillegg, så nå har vi nesten hele spillergruppa i gang. Så det er sånn det skal være, og jeg har sagt til gutta at dere kommer til å bli brukt, og så er det opp til dere selv hvor mye dere kommer til å bli brukt. Og i dag var det flere som tok vare på den muligheten. Og hvor godt er det for deg som medmenneske å si at Fisnik nå endelig får satt ballen i mål og kommer seg litt ordentlig i spill igjen etter en litt tøff fjoråretsesong? Ja, han var jo lenge skadet, og så vil det svinge litt for han når han har vært såpass mye skadet. Så sånn prestasjonsmessig så har jeg jo sett Fisnik bedre enn for eksempel Strømmen-matchen. Men det er viktig for han å være klar over at han vil få sine sjanser, benytte seg av de sjansene. Og i dag fikk han de minuttene han fikk, og da ble han matchavgjørende han også. Så de må være på tå hev hele tiden. Men Fisnik, det gleder meg veldig at det er sånne spillere som får avgjøre kampen. Supert. Ja, da får vi gratulere med kampen i dag, og lykke til videre. Takk for det.